Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen, dere. I dag skal jeg lage hjemmelagd Ferrero Rocher, eller hvordan du uttaler det. Jeg har faktisk ikke peiling på hvordan du sier det i det hele tatt. Så jeg har faktisk googlet det opp for å se om jeg uttaler det riktig, og jeg tror jeg er sånn halvveis, ikke gærent da, for å si det slik. Jeg skulle egentlig lage en gigantisk matvideo av det her, men så ombestemte jeg meg og tenkte at jeg lager sånne små, ja. Det er meg sikkert sjukt gode som små også. Hvis dere ønsker en gigantisk en, så kommenter ned i kommentarfeltet, så skal jeg vurdere det. Uansett, vi lager små i dag. Gjerne like denne videoen forresten. Hvis dere liker videoene mine, ta gjerne abonner på kanalen også. Og i skrivende stund har vi faktisk bikket 39 000 abonnenter, så tusen hjertelig takk til dere som har abonnert på kanalen. Det går som oftest litt ned og opp og ned og opp, men jeg har ikke helt begynt å feire at vi har bikket 39 000 enda. Men igjen, tusen hjertelig takk. Ok, dette her blir jo da en litt sånn, hva skal vi kalle det, litt sånn billigere versjon av det her, for det er noe jeg fant på nett. Likevel så sier mange i kommentarfeltet at den oppskriften her er perfekt, at det smaker likt og er kjempegodt. Ganske enkelt å lage også, så jeg linker hennes video i nede i informasjonsfeltet, så dere kan sjekke ut den hvis dere ønsker å se den også. Så la oss bare starte. Til denne oppskriften så trenger du melkesjokolade, eller en lys sjokolade. Jeg tok og kjøpte fra jeg, for jeg synes den er så god, og jeg har allerede begynt å spise på den, som dere ser. Du trenger vaffelkjeks. Nutella, den får du kjøpt på meny, blant annet også normal, hvis du ønsker det i stedet for. Hasselnøtt, og kokesjokolade. Jeg tok lys kokesjokolade, for den er fortsatt ganske mørk, men ja. Og så smør. Her starter vi med å finne frem en kjøkkenvekt, en bolle, og nuller den ut, så det står 0. Trekk opp melkesjokoladen. Vi skal ha 118 gram. Sånn kanskje. 118 gram. Så tar vi kokesjokoladen. Vi skal ha 50 gram av den, det er cirka halvparten. Nuller den ut. Jeg tar ekte smør, og vi skal ha 70 gram ekte smør oppi der. Sånn. Da skal det her inn i mikroen litt, så vi bare starter med det. Etter det har stått i mikroen en stund, så skal vi få rørt det her sammen. Jeg hadde det cirka drøye 40 sekunder i mikroen, på sånn 800 watt. Men vi skal i hvert fall få rørt ut all sjokoladen og smøret sammen. Etter å ha rørt en stund, så ser det altså slik ut. Sjokoladen har løsnet seg opp, og smøret har blitt blandet godt inn. Da legger vi bare det til si. Skal vi fram med denne kjeksen her. Det er ikke helt lik kjeks som hun bruker. Hun bruker nesten lik vaffelkjeks. Men hun fjerner egentlig fyllet i den vaffelkjeksen. Og som du ser, så er det ikke så veldig lett å fjerne det fyllet her. Det er jo veldig lite fyll i det. Vet du hva? Vi blåser faktisk til å fjerne fyllet. Da skal vi 180 gram av det her. Sånn, det er 180 gram. Jeg håper at det ikke er noen kjempekrise at det fortsatt er fyll igjen i de. Men det blir så vanskelig å fjerne det fyllet. Vi skal ta og kjøre det her til det blir pulver. Og da har jeg funnet fram min mini lille mikser som bråker helt insane. Og så skal jeg putte noen kjeks ned her om gangen. Og lage de til rett og slett pulver. Så heller jeg det bare opp i en ny bolle ved siden her. Sånn. Jeg innser at jeg må bytte bolle når jeg så på oppskriften. Det blir litt liten den bollen jeg hadde den i. Og nå skal vi sette den der og nulle den ut. Så er det bare å dra frem Nutella. Her skal vi ha 124 gram med Nutella. Begynner vel å nærme seg nå, det tenker man. Ta på meg handsker, for jeg tror det blir lettere å røre med handsker og få presset det sammen. Sånn, da har den fått riktig konsistens. Bytte handsker. Nå skal vi lage sånne hasselnøtt-sjokoladeballer ut av det grønne her. Vi tar cirka en sånn, og så tar vi en hasselnøtt i midten. Så former den som en rund ball. Det blir kanskje svære, jeg vet ikke. Her i hvert fall. Jeg tror man kunne lagd samme oppskrift, og så bare brukt kvernet hasselnøtt i stedet for det vaffelkjeks-greiene. Og fått en ganske grei oppskrift ut av det også. Da skal det sjokoladebolle-greiene her inn i kjøleskapet i 10 minutters tid, cirka. Mens vi venter på de sjokolade-Nutella-klumpene, så kan vi kutte litt hasselnøtter. Jeg tror det holder. Jeg er litt usikker, men vi starter der i hvert fall først.
Da har det gått 10 minutter, og da er det tid for å dynke dem i sjokolade, og det er den sjokoladen vi varmer opp i stad. Den begynner å bli litt kald. Jeg regner med at det går greit uansett. Det er jo smør i den, så den ikke skal stivne helt. Sånn, så legger jeg den bare over der hvis den skulle renne. Det ser ikke ut som den skal renne, da. Den satt veldig godt fast igjen på den tallerkenen her. Så jeg bare dynker dem ned i. Jeg skal prøve å få litt sjokolade her. Jeg har ikke flere handsker igjen, det er derfor jeg brukte papir på å tørke litt vekk. Så vet du hva vi gjør? Vi tar faktisk og bare dunker dem ned sånn her. Enkelt og greit, fordi de holder jo så bra, den sjokoladen. Tror jeg må kutte litt mer hasselnøtt, men det går greit. Jeg synes det ble fin, ja. Men jeg slenger dem i hvert fall i kjøleskapet nå. Så setter jeg dem bare på en tallerken her. Og så inn i kjøleskapet. De kan egentlig stå hvor lenge de vil. Nå kommer de til å stå en stund for min skyld, for jeg skal ikke smake på dem enda. Jeg kommer tilbake etter hvert, og da skal vi smake på dem. Jeg synes de var fine, ja. Så nå er det tid for å smake på dem. Jeg er skikkelig spent. Jeg har en sånn feeling på at det ikke kommer til å smake noe særlig likt som de originale. Nå er det dritlenge siden jeg har smakt de ordentlige, da. Jeg har faktisk ikke smakt det på mange, mange år, så jeg er spent. Om jeg kjenner igjen den kjennelige greiene her, eller ikke. Oi. Der skjer det nøtta. Den var faktisk veldig gode, men jeg kjenner liksom igjen nøttesmaken. Og konsistensen er faktisk ganske lik innvendig. Ikke helt lik, ganske søt innvendig. Litt søtere, men det er nok fordi vi ikke rensa de kjeksa, men de var veldig gode. Så det her er absolutt snacks jeg kan lage igjen. Godkjent, men ikke helt like som det vanlige. Merker jeg ble veldig mektig med en halv også. Men da var det her dagens video. Kommenter gjerne ned i kommentarfeltet hva dere ønsker å se videre. Andre ting dere ønsker jeg skal prøve det i å lage igjen. Dere må gjerne prøve å ta oss og lage det her. Kanskje ikke med akkurat de vaffelkjeksene jeg tok å fylle, siden det ble så søtt, men ok. Gi deg en terningkast. Og firer for det. Og firer. Vi snakker snart igjen. Tusen takk for at du så på. Ha det godt.